Terje Brustugun, la oss bare gå litt gjennom de andre studiene som nå kommer på løpende bånd på de andre legemidlene. Vi kjenner jo immunterapien Opdivo og Yervoy fra Bristol Myers Squibb. Den har jo akkurat nylig også fått en godkjenning fra de amerikanske legemiddelmyndighetene, FDA. De skal jo snart også legge fram denne studien i løpet av denne helgen. Hva tror du her? Ja, vi har sett noen indikasjoner allerede på at den kombinasjonen med ipilimumab og nivolumab, som preparatet heter, er virksomt som førstelinjebehandling av pasienter. Og det regner vi med at det kommer nye data på, som understøtter og forsterker den indikasjonen som det har vært. Det vil jo være interessant å se, for det er jo for i dag så gir vi jo kjemoterapi sammen med immunterapi og en god del pasienter, men hvis en da kan unngå kjemoterapi og gi kun immunterapi med kanskje minst like god effekt, så kan det være en fordel, selv om det er bivirkninger også ved denne immunterapikombinasjonen, men det er en annen type virkninger enn det en ser ved cellegift. Så det kan være nyttig i hvert fall å ha en mulighet til en annen type behandling, og så vil det jo da bli interessant å se om en kan ha noen indikasjoner på at det ene har bedre effekt enn det andre. Det blir foreløpig ikke gjort noen såkalte head-to-head-studier på det. Jeg vet ikke sikkert hva som er den beste kombinasjonen, men at den har alternativ for disse pasientene, det vil være til glede for deg. Det blir spennende å se. Hvis vi går over til Roche, så har de en immunterapikombinasjon de også. Tecentriq, som er velkjent selvfølgelig, men en helt ny eksperimentell immunterapi i tillegg som heter tiragolumab. Hva tror du vi kan forvente? Det er jo gitt noen forhåndsindikasjoner på denne studien. Hva vet vi her? Men foreløpig vet vi ikke veldig mye, og det er en enarmet studie, slik at vi har ikke noe sammenligningsgrunnlag, så det blir jo, det er jo en tidligfasestudie, slik at det blir veldig spennende å se om en kan få noen signaler her på at denne kombinasjonen er også mer virksom enn en PD-L1-hemmer alene. Men det er vel litt tidlig å konkludere, og det blir spennende å se. Ja, ikke sant? Og så har vi også selvfølgelig MSDs Keytruda, pembrolizumab, og de kombinerer med en kjemoterapibehandling. De skal også snart legge fram en studie på det innenfor småcellet lungekreft. Hva vet vi der? Ja, det kom jo en pressemelding her i vinter som dessverre da viste at det ikke var noen overlevelsesgevinst. Det var en viss bedring i progresjonsfri overlevelse, men det klarte ikke å påvise en bedre totaloverlevelse. Selvsagt skuffende det, men det er jo litt det samme en har sett med både atezolizumab og nivolumab i samme populasjon, at det har en, ikke nivolumab, men durvalumab sammen med kjemo og atezolizumab sammen med kjemo. Begge to har en signifikant bedring i overlevelse, men den er ikke så veldig stor, og det er betydelig mindre effekt her, ser det ut som, enn det er ved ikke småceller. Men en hadde jo håpet på at Pembro kunne vist en overlevelsesgevinst, og minst i nivå med de to andre, men det har det da, ut fra denne pressmeldingen i hvert fall, da, ikke klart å påvise det. Så får vi se detaljene i studien når den blir presentert nå. Helt til slutt, Terje Brustugun, biomarkører som PD1, PDL1, EGFR, ALK, KRAS, og det er mange flere, det er i skuddet allerede i behandlingen, men i ASCO i særlig grad nå, kanskje mer enn noen gang tidligere. Der skal det også legges fram noen generelle studier på dette. Hva vil du si om disse markørenes betydning for fremtidig kreftbehandling? Nei, vi går jo i en mer og mer persontilpasset retning, der det blir mer og mer testing som er nødvendig på forskjellige markører, som du er inne på. Og det gjør jo at en har muligheten til å tilpasse behandlingen og gi muligheter for større pasientgrupper. Det krever jo med at en blir i stand til å teste, slik at dette med neste generasjons sekvensering, som vi har snakket om mange ganger opp igjennom, det kommer nok, det behovet blir større og større etter hvert som tid går nå.
Og så det også andre veldig spennende markører som kommer som blir interessant å følge med på videre. Dette med mikrobiom for eksempel, tarmflorans innvirkning på immunterapieffekten er veldig spennende. Og der skjer det stadig nye fremskritt. Selv om foreløpig har det vært litt uklart for eksempel hvor slags type bakterier som er relevante, men der er det stadig nye ting på gang, så det er et veldig spennende biomarkørfelt i seg selv. Og Terje Brustugun, tusen hjertelig takk for at du ville være med oss og snakke om det vi har i vente av spennende nyheter på ASCO. Hjertelig takk.